Mor, de heldige huset at du fyrer. Ja, hvor er det? Jeg har snakket om elefantdiller i dag. Rette høyre på den, så ser dere litt is. Det er jakkforsen. Så hoppet Jan Pedersen her. Dette var rolig. På andreplass, bakveg. Veldig bra. Førsteplass så har tatt den noe i gang. Vadå? Han skal ut på elefanten. Nei, han kan sikre mot elefanten. Han går rett ut. Ja da, stopper den. Lille kontroll. Hvem er det da? Det var ganske kjent på han på toppen. Ja. Hvor stor du kan ta? Strek gjennom. Ja da, setter den fin. Vi ser at det begynner å mykne i landingene. Det er positivt. Han går for to skåler. Oi, oi, oi.